Hei og velkommen til en ny sending med NDLA TV. Mitt navn Jone Nyborg, og i dag skal det dreie seg om video i undervisningen. Vi skal til Telemark og til Bamble videregående skole. Der har de god erfaring i bruk av video. Omvendt undervisning, der flytter man teoretisk sett forelesningene og teorigjennomgangen hjem, slik at elever og studenter kan se dette hjemme, på kveldstid, på dagtid, på bussen eller hvor man måtte ønske. Man kan se det så mange ganger man vil. I tillegg så legger man ut mye større del av pensum, slik at progresjonen kan elevene i større grad styre selv. Det betyr at man frigjør veldig mye av den tiden man tradisjonelt brukte til å stå på tavla og forelese. Man sitter nede med elever og jobber med oppgaver. Jeg synes det var veldig bra, for man kunne gå gjennom alle temaene i eget tempo og se det om igjen hvis ikke man forstod, og så hadde man muligheten til å spørre i timen hvis det var noe man ikke forstod når man hadde sett det flere ganger. Og så var det veldig tidsbesparende i forhold til at vi hadde færre timer i andre klasse enn i første klasse. Skole-Norge er i endring. Stadig flere lærere tar i bruk nye hjelpemidler og metoder. Men hvordan blir fremtiden? Vi vil få et mer mangfoldig klasserom. Vi vil ha tavle og klassisk undervisning, men vi vil også ha verktøy som video og andre medier, slik at hver enkelt elev vil i større grad oppleve at de får tilpasset undervisning seg. Forhåpentligvis mye mer PC, større klasserom, mer åpent. Gjerne med en stor skjerm hvor alt foregår i stedet for på tavleundervisning. Så vi slipper alt med kritt og blyant og alt sånt, for jeg synes hvertfall PC er en mye bedre læringsmetode. Nei, men ikke, den blir vel mer teknologisk enn den er nå. Kanskje det bare blir nettsider eller nettbøker. Kanskje vi får iPader. Jeg tror det begynner å sånn som bøker og sånn blir byttet med iPader eller at vi får sånne tekniske bøker da. Mye bruk av PC-er og de elektriske tingene. Det blir jo utviklet helt nye ting hele tiden. Jeg tror også vi kunne frigjøre oss fra tid og rom i større grad, at den gamle timeplanstenkingen og klasseromstenkingen vil brytes opp, og at man kanskje følger noen kurs på skolen, og så kanskje man kan følge andre kurs som er nettbaserte. Fra Bamble skal vi noen få kilometer ned til Kroftholmen videregående skole. Der bruker du video på en litt annen måte. Ved Kroftholmen videregående skole i Telemark er det elevene som produserer video. Vi har hatt fokus på at det er elevenes læringsprosess, så i stedet for at vi lærere skal produsere videomateriell, så lar vi elevene være produsenter av faglige videoer. I høst så har elevene laget instruksjonsvideoer i matematikk, hvor de forklarer hvordan man løser helt konkrete matematikkproblemer. De bruker da repetert fagstoff en gang til. De har da fokus på bruk av begreper og få trenet muntlig matematikk. Og det gir elevene en god mulighet til selvrefleksjon over hva de kan og forstår, og hva de trenger bedre hjelp til. Og det er et godt utgangspunkt for meg som lærer, også til videre veiledning i elevenes læringsprosess. Med bare en smartphone så kan du da både ta opptak, du kan redigere til en film, legge på tekst og tale og publisere. Så det har blitt veldig enkelt med teknologien som nå er tilgjengelig. Det er ikke veldig tidkrevende, som mange kanskje tror i utgangspunktet. Hvis de kjenner fagstoffet litt i forkant og bruker produksjonen av video som en måte å repetere fagstoff på, så kan du holde med en dobbelttime i matematikk, for eksempel. Broadcast Video Expo gikk av stabelen i London i slutten av februar. Her får du noen glimt fra utstillingen som bød på mange nyheter innen videoteknologi. The Phantom is our first product aimed at the leisure market, the everyday consumer, basically to give anybody on the street a bird's eye view of their family or their holiday or their walking trips, etc. So what we have here is we have a ready to fly four rotor aircraft. It's capable of holding a GoPro camera at the front. It has full GPS control and GPS stability, so it's very
easy to fly, it's very stable, it's compact, so you can either leave the undercarriage legs on or unscrew them, put it in a backpack, go hiking. If you see a spot you want to film, you can take it out and film that spot. You can take it to the seaside, film your family on the beach. So what we're trying to do is give a family member the possibility to do aerial filming for their leisure time. And with this device, they have that ability. Det var det vi hadde å by på i denne sendingen. Husk å følge med oss på YouTube/videoendringer.